Det är avgörande tydning för janarfasjen att allt bötten i förrjun har sånne samma målökar i livet lika mycket som föräldren i ryket av hatet. Att allt har sånne rätten. Det innebär med landa att det är janarmän, men man vidare att ånder har en ära avskål. Er kristen, det måste vidare att ånder har en ära avskål. Er hinkinter, det man vidare att det är något samkint. Vi ska också trycka att de har målökar rätten till samfunnet. Så er det någon att samkint und hesa er samkommen, og det er så lagt man nu kunne gifta sporveri. Man høyre for anstående folk sier, og man førte balde, så skulle det fratakka at han måler kan atre. Og ikke kan lave det. Janna folk for omgant. Janna folk for omgant til at teka retten til atre for mynden av. Helt ikke samkjent. Men når vi er vel, så for at han er frem til tidsjen av forskning, han har hakka destarbogen til tøym skal gi hakre ubyggingvariant, det er ikke til kun hakre ubyggingvariant. Vi har ikke 16 flere forleggetjemende utbyggingarverjon. Vi har ikke flere vestar utover. Det skal holde fram til det skaper folkeavvekst. Det har vi ha fiskelig være i fargen. Heromfram er ønske liv om de neste 4 årene, det som er fremst av rettet til omførende og orsk. Grøn orsk.